Jeg heter Oddbjørg i forhold til Sjær. Jeg vokste opp gjennom trykkvandet hjemme, køkbundet. Og her lærte jeg om Jesus og lærte jeg elsker ham. Og så igjen så har vi eisende elsker ham som er vaksen. Og han er veldig røyker og han er veldig gåver. Og så det ser han vi jo kan alt. Vi kunne alt komme til ham så som vi der. Han elsker å komme bare her som vi der. En kvinna som kom, hon kom kropande, hon är över nybakt i 18 år. Och kom kropande in i templet. Då jag ville nyan höra och så, kjolta mig med kroppen. Och man kan också omanna att gå sig ut av er över vinkorna, gå sig ut av er över husmåver. Och så kan hon ha haft näka samfulla vi andra människor tar med vår nya kroppen på andra maten. Vi då har suttit att hon har haft det. Hon har inte haft det gott, hon har inte haft det. Inte haft det gott att vara i ansvar. Men så kom hon in i templet. Och här stämde Jesus såg henne. Och så stämde att han kallade henne. Och så stämde att han nämnde henne. Och så stämde att han säger, vi löst. Och så säger Jesus, ästen vid åkken, han säger, han ser åkken och han ser åkken akkurat här som vi där. Vi kan komma till honom, allt det tar vilja. Och han kallar åkken, ämliga så kallar han åkken. Och han nämner vid åkken och han säger vid åkken, ästen är väl löst. Så hvis du är där, hur åkken som du vill, säger Jesus, jag vill komma till honom så som jag är. Jeg vil gjøre det med liv, Jesus, men jeg føler det som ny kropp i alt det som er i min liv. Men Jesus, han kaller av det. Han fremdemer av det. Han fremdeles av det. Han elsker det. Hesen sangren er ikke om akkurat det er kvinna, men det er om en kvinne som den kvinnen som kom 18 år fra og ville nema av Jesus, selv om det var en folk, og selv om hun kanskje ikke var så løs at hun skulle være med til mennesker, men hun lød ikke ui om hon ikke kunde fære at han var en som andre mennesker får til Jesus og at han skulle suttje seg og alt sånt, men hun bare slipper han nemme via han. Men Jesus, han føler deg til å nemme, til at du rette og til ham. Ta gengre kraft ut fra ham, og ta fast og hans herre oppmerksomhet. Og han rette seg mot henne og hjelpte henne akkurat her som hun var bare da. En kvinne rønte sånne var løsning men tå ånken latta hun fann og ta mann og meg vann henne foran søgne på innå teska jeg og ta en som er det fengende
Kvinner som samlas via Glow til en fellesskap her som tryggvande kvinner fra ætlum samkom å komme. Her synes jeg vidt å prøve Jesse og drekke en temon eller en kaffemål sammen og høre Guds ord. Her man alltid velkommen.